plutselig lyden på. Gode landsmøte. I min oppvekst så opplevde jeg en identitetskonflikt med meg selv. Norsk, pakistaner, pakistaner, norsk. Så, men jeg, en ting i hvert fall sikkert, at jeg en senterpartist. Men jeg har kommet frem til at jeg en norsk pakistaner. Jeg stolt av mine pakistanske røtter, og jeg stolt av å være en norsk borger. Det her jeg hører til. Jeg tror jeg godt integrert i det norske samfunnet, og de fleste av oss det. Men det finnes mennesker som faller ut av ulike årsaker. Og vi jo et parti som ønsker å ta hele landet i bruk og jobbe for gode nærmiljø. Og nærmiljø, det mennesker med ulik kultur, religion, etnisk bakgrunn lever sammen fredelig og harmonisk. Og derfor jeg spesielt opptatt av integrering, som et relevant tema i Oslo. Jeg sikker på at mange her i salen også brenner for det samme i sine kommuner. Oslo jo en multikulturell og en fargerik by, men det som bekymrer meg at vi i dag har fått segregerte områder i Oslo. Minoriteter og majoriteten omgås i alt for liten grad, og dette gjenspeiler seg i Oslo-skolen. Over tid har vi sett at flere skoler i Oslo har fått en høy andel minoritetselever. Det finnes grunnskoler som har over 80-90% minoritetselever, men det skal likevel sies at flere skoler med høy andel av minoritetselever har gode faglige resultater. Men at vi har fått segregerte områder og skoler en uheldig utvikling som jeg mener politikerne i Oslo har forsømt. Mange minoritetsbarn omgås ikke med etnisk norske barn og omvendt. Og det jo når vi interagerer med hverandre at vi lærer å kjenne hverandre bedre. Og det jo slik vi visker ut fordommer, øker kunnskap om hverandres kultur, levesett og så videre. Så derfor har jeg som første kandidat i Oslo foreslått frivillig bussing av norsksvake elever som et prøveprosjekt i Oslo. Dette mener jeg kan være et av mange tiltak for å sikre at flere lærer seg godt norsk. Halvt minutt igjen. Men dette også et virkemiddel for god integrering, for dette handler mer om, mer enn bare språk. Og vi i Oslo Senterparti, vi skal jobbe for en tolerant, mangfoldig og inkluderende by for alle. Vi vil ikke ha en segregert by. Vi vil ikke ha samfunn i samfunn. Så vi går til valgkamp med slagordet Oslo for alle. Takk for meg!